Hei da, Nerf Game her, og velkommen til en ny video, men dette blir nest siste video for 2019. Nå, jeg har gått gjennom mange ting rundt. Det er mest videoer rundt sommeren og Spill Expo. Ja, det ikke helt så mye, men det i hvert fall bedre. Nei, jeg fikk i hvert fall til å unne til noen livestreaming, som jeg klarer å unne. Uansett, rundt dette nye året, så kommer jeg til å ordne til i hvert fall prøve noen filmer som i hvert fall vil inneholde noe av Nerf. Sikkert kommer jeg til å gjøre noen ting med liksom. Jeg kommer fortsatt til å drive med gaming-videoer, men kanskje også bare noen ganger livestreamer på YouTube og bytte, og noen ganger på Twitch. Ja, jeg har en Twitch. Det vil være en link i beskrivelsen for det. Uansett, jeg har også oppgradert til en ny mikrofon, som dere klarer å høre. Så jeg kommer også til å bruke det som mest. Og her den. Min egen mikrofon som jeg klarer å en ny en. Så rundt nå, så kommer jeg til å i hvert fall til noe av dette. Og det veldig imponerende med tanke på Spill Expo-videoen. Faktisk klarte å få over 300 visninger. Så det vil jeg takke for det. Rundt nyåret så kommer det til å mange flere ting. Og jeg kanskje kommer til å lage noen nye prosjekter. Bare som morsomme dem. Kanskje noen reviews av blattere. Eller noe annet. Men hvis dere ute etter gaming, noe film, eller noe jeg vil helst reviewe, la meg vite det i kommentarfeltet. Så, jeg kommer. Med det har det vært i hvert fall en av mine beste øyeblikk i året, var garantert å dra til Japan. Ja, av mange steder jeg kunne ha valgt, så valgte jeg Japan. Og jeg angrer egentlig ikke, siden jeg har andre videoer, selv min vlogg, ene vlogg der, som jeg også kommer til å ha link til den. Og helt sikkert, og haul-videoen. Så det kommer jeg i hvert fall til å ordne med. Så, jep. Jeg kan mye ting, i hvert fall nå. Det kommer til å være noen nye streaming, kanskje. Selv en liten livestream rundt etter hvert. Så jeg kommer bare si takk for alt, og jeg kommer til å se dere i neste år. Ha det, og godt nytt år!